Hvordan ser du da på diktets muligheter i vår tid? Når man allikevel er så opptatt av samtiden som de jo er i dette diktet. Er det mulig å påvirke noen gjennom dikt? Ja. Det er vel det å si at det er umulig å la være å påvirke mennesker med ord. Altså, vi menneskene lever i kraft av ord. Vi påvirkes hele tiden av dikt. Setninger vi sier til hverandre. Reklametekster vi leser. Alt dette har en voldsom virkning på oss. Og det som da skiller et dikt ut fra en hvilken som helst annen setning, det er jo det at den har fått en mer allmenn form, som gjør at den faktisk virker sterkere. Hvis ikke man trodde det, da hadde man ingen grunn til å skrive dikt. Så i et hvert dikt ligger der en slags trosbekjennelse om at man tror at det nytter. En som ikke trodde det, han måtte la være å skrive dikt.